Nu är vi med Cermaq I Hammerfest. Vi ska lage en video för Valka, så nu ska vi in och filma ett par intervjuer och filma en del inne på slakteriet. Kan du hålla på med? Du lägger på en grid så att vi kan koncentrera ljus mycket mer på han som ska snacka. Satan, jag känner fan jag kan det. Vad ska man bruka för kontrollheten till lampa? Då brukar man en sån brukar en kabel som det går ström igenom. Fortsätter det fick han in. Nice. Slut. Vi kör CP-filter så att vi ska fjärna lite av reflektion I vinduet. Okej, två tips då framea ett bild. Pröva att få subjektet I rules of thirds och bara pass på att det är så lite förstörelse som överhuvud möjligt också I framen. Det är mycket bättre med tanke på I hjørnet der så går vi inn noe sånn her. Nå blir det jo egentlig ingen refleksjon hvis vi setter opp her. Nice. Ok Magnus, hvorfor bruker man sandsekker? Det fordi at hvis noen plutselig snubler noen ledning, så kan de ikke dreie med seg dyrelys så det knuses. Så tar du den inn I en lomme. Blir det på engelsk? Nei, det blir på norsk. Norsk, ok. Det blir på norsk. Ja. Og du kan bare snakke rett til meg, ja. Egentlig. Ja. Det det beste. Kan du prøve å snakke litt? Bare test, test. Velkommen til... Cermaq I Ribbehult. Meget bra. Da tester vi egentlig litt på det første spørsmålet. Og så ser du bare på meg hele tiden. Ok, først kan du egentlig bare si navnet ditt og titelen din her I selskapet. Jeg heter Børkur Arnason, og jeg slakter I seg her I Cermaq Ribbehult. Action. Vi har hatt valka system her I over 10 år. Det hadde gått fint de siste årene. Hvor gitt meg hentet en ny kaffe? Ja, ja. Hvor det? Kaffe? Hvordan har det gått så langt? Det har gått veldig bra. Vi gjennom halvparten av spørsmålene nå. Vi har veldig god framing. Alt går egentlig veldig bra, så vi kjører på. Det kunne være litt mer engasjerende. Nå kjører vi på! Ja. Når de valgas... Ja. Hvis folk ser noen norske som sitter og snakker, But it's funny when Norwegian talk, suddenly you hear like all the swear word in English. Hvor mye det språket har utviklet seg egentlig til nå. Det jo hele tiden I forandring. Om noen år så snakker vi sikkert halvparten engelsk av de ordene. Kan jeg tente frakken din, så kan han ta frakken på og gå der. Oi, oi, oi. Ja, det bra. Ja, det klart. Ja. Hva skjer nå? Nå skal vi ta de siste droneklippene før vi feier. Det blir kanskje de første da, og de siste. Og mest med det viktigste I medieveien. Nå har vi tatt de alle droneklippene vi skal ha, så nå vi egentlig ferdige her på produksjon for Valka, her hos Cermaq, så nå pakker vi lekene og feier.